Yes! Endelig! Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny drømmeskåringsepisode her på kanalen. Og i dag skal jeg skyte cirka derifra. Ja, fra skyggen min cirka, og inn i høyre kryss. Jeg skal ikke skru, men prøve å få ballen rett fram i krysset. Med kraft. Så det her blir spennende å se. Da starter vi. Det her blir veldig spennende, men også vanskelig. Fordi det er vanskelig å ikke skru, faktisk. Så det her må gå. Kom igjen. Altså, jeg skjønner ingenting, fordi i stad var mikrofonen på, men så har den bare skrudd seg helt automatisk. Fordi det er lite strøm på den, og jeg ladet den helt fullt i går. Så jeg vet ikke hva som har skjedd, men ja. Men det viktigste er at jeg filmet. Lyden er ikke så viktig, men at jeg filmet målet, det er viktigere. Men heldigvis er det lyd både fra kamera på bakken og fra goalcam. Ja, og så er det ikke så krysset, men det er greit. Det der var så nære. Jeg tenkte at den går i mål. Nei. Den var litt bedre, men det var mye dytt, men ja, og så var det ikke så krysset, men det er greit. Thank you.
Endelig! Der! Den satt! Ja da! Yes! Fordi først tenkte jeg at den går i mål, men så tar den stang, og så tenkte jeg, nei, det blir ikke i mål. Men jo da, stang inn i krysset. Deilig! Igjen! Herlig! Og den samme ballen. Yes! Igjen! Greit, det sier vi nok for i dag. Det var en bra dag, mange som var så nære og som burde gått i mål. Men jeg fikk 2 i krysset, så det du kan nå å stemme på din favoritt. Så det bare å si takk for at du så på. Husk å like, kommenter og abonner. Følg meg på sosiale medier. Sjekk ut mine forrige videoer. Og så ses vi i neste video.